Vi er i gang. Langt kast. Vinner den første duellen. Bjørn Martin Kristensen får trukket av. Her er neste trykk. André Hansen med en solid redning. Så er de veldig nære på. Med Kristoffer Ødmarksbakken. Bjørn Martin Kristensen starter igjen. Får tatt ned den. Her kan det skytes. Så... Det blir langt til syne for mål. Vinklen er spiss. Kitolano. Karlsbakk. Det en god ball til Ødmarksbakken. Inn på tvers der. Stang og inn! Andre sommertreffe for Aalesund. Men det ikke over. Herlig trukket opp angrep av Karlsbakk og Ødmarksbakken. Barmen får to sjanser. Det bare godt forsvarsspill. Der! Fra Ulrik Yttergård igjen. Ja, Kitolano kommer seg løs. De låser han godt der, Rosenborg med Holse. Og vi spiller på. Bjørlo. Dahl Reitan. Munksgaard. Det presist slått, og det var Lian Rosenborg spiller der, og inn til André Hansen. Ja, han løfter den lengre, og da! Her Erlend Dahl Reitan, særdeles nære, og sender Rosenborg i føringen. Meget godt slått fra Takset, finner Ole Sæter, vinner den duellen, vinkler den mot mål. Hodespillere Aalesund. Barmen er skummel der for Rosenborg. Segberg som får den. Nydelig forsvarsjobb av Skarsheim. Karlo Holse. Inn på venstre foten. Her kan det skytes. Og Grytebust får slått den unna. God inngripen av Grytebust. Unna Ole Sæter som ligger og lukter. Godt gjort av Holz. Den har han, men André Hansen våken med. Og der det pause. 0-0, dødt, men herlig første omgang mellom to lag som prøver. Vi er... Rosenborg gjør grep etter 0-0 etter første omgang, og Erik Nesse Jelvik, du står der med sjefen selv, Svein Mål. Fått et mål eller to. Og så er det enda større muligheter hvis vi får løftet høyre bekken våres og venstre bekken våres høyre i vending av spill. Da det i gang, så du skal få springe. Tidligere. Det var mye bekk, men god en mot en. Her slurves det veldig. Kristoffer Barmen, det et lurt valg. Og der da! Banker inn! 1-0! Og så det Markus Karlsbakk, som bare måker den opp i nettakket. Det en gavepakke, men den langt fra ferdig skåret. Det fotballforståelsen til Kristoffer Barmen. Ja, Bjørn Martin Kristensen i brytedøyer. Og nå da, Atanga. Overtar, skyter. Via Ulrik Yttergård Jensen og inn til André Hansen. Så det Rosenborg. Karlo Holse. Inn på venstre beinet. Det godt gjort av Holse. Skudd i blokka. Og ut til hjørnespark. Rogers. De to midtstopperne flyttes opp. Slår den godt igjen. Grytebust må bokse. Og så kommer skuddet fra Takset inn i feltet. Det blir en god mulighet for Ole Sæter. Munksgaard slår unna. Bjørn Martin Kristensen først på den, og da kan det løpes. Det henger bra på Skarsheim.
Munksgaard lever farlig. Ole Sæter våken. Får også med seg hjelp. Carlo Holse. Olaus Garsheim. Det en stor redning av Sten Grytebust. Skaffer Rosenborg den der. Det Munksgaard som sløv. Og Ole Sæter som våken. Ser vi også viljen I Rosenborg-laget til å komme fremover. Med Carlo Holse og overlappen der fra Olaus Garsheim. Vi går litt I veien for hverandre der. Strålende gjort av Ole Sæter. Ole Sæter gjør ting på egen hånd. Og han kan også skyte. Det helt glittrende gjort av Ole Sæter. Munksgaard. Som når inn. Det noen dragninger av en annen verden der først. Så det et bekkspill som oppoffrende. Men det igjen en halvtime, og Rosenborg trykker mer og mer på. Skaper noe hver gang nå, Carlo Holse. Herlig finte, og den fin! Adrian Pereira med en stor mulighet. Selger på. Carlo Holse gjør først der, det stor idrett. Bort med Kitolano. Så på foten til Pereira, som ikke så helt ut til å forvente å få den. Blir litt passiv der, ser vi. Trace Aquino Murray. Trace Murray, som en vingebæk. Ta med overlappen. Dahl Reitan ut I feltet. Munksgaard, og så det retur. Vennene I blokka. Så det Bjørn Martin Kristensen. Ja, nektes. Gult kort opp til Sam Rogers. Kristoffer Ødmarksbakken, mannen med den mirakuløse. Biter tennene sammen, kommer seg av banen. Oscar Aga kommer inn. Rogers. Ja, de opp sent ute. Roper de opp til seg, så Adrian Pereira skal ta det. Da blir det utoverskudd. Det blir et godt utoverskudd dette også. Nære å treffe Oscar Aga. Holse! Trekker kjapt av Holse. Så han har truffet mål der. Så hadde det blitt scoring. Så ser vi situasjonen. Han ser aldri ut. Det bedre. God ball fra Rogers til Pereira. Går I bakken Pereira. Får ingenting. Olaus Garsheim skyter. Sten Grytebust holder. Flere gode kandidater der, men har skapt trykk. Og så gult kort til Munksgaard for å drøye. Kåret til banens beste på arenaen. Og så målskårer Markus Karlsbakk som går av. Inn kommer Mokhtar Diop. Store og sterke spissen med. Nei, ikke over. Her det mye rom for Carlo Holse. Mot Kitolano som ikke har sikring. Holder tempo I det, skyter. Til side for mål. Gir Rosenborg et siste angrep her. Nei, det gjør han ikke. Koppen over. Aalesund vinner. Ja, de offrer alt.